Vi dro på besøk til Frisk Askers Superlag for å sjekke stemninga. Hva var tanken bak å starte et ishockeylag for utviklingshemmede? Ishockey er for alle. Og ishockey er en veldig morsom sport. Og så var det flere av de som er på laget her, blant annet broren min Simen, som var veldig glad i ishockey og har fulgt med på det. Og da tenkte vi, ja hvorfor ikke? Vi prøver, ser hvordan det går. Og vi var vel 7 i starten, og nå tror jeg vi er 13-14. Hva er best med å være trener på dette laget? Det er gleden du ser fra spillerne, hvor moro de har det. Framgangen på spillerne fra gang til gang. Hvordan vil du beskrive en treningsøkt? Det er mye moro, humor. Vi har litt sånn forskjellige øvelser. Går litt på skøyter, skyter litt. Og så pleier vi alltid å spille på slutten, for det er det som er mest moro. Hva ga deg lyst til å begynne med ishockeytrening? Jeg synes det er gøy altså, å trene. Har det hendt at du er blitt skadet eller sånt nå på trening eller i kamper og sånt? Det har hendt det en gang. Hva var det som skjedde da? Nei, jeg ble veldig skrevet. Jeg ble egentlig grisetaklet en gang.